Herre president, for noen år tilbake så diskuterte vi det utvidet kulturbegrepet i Stortinget. I dag diskuterer vi på mange måter det utvidet beredskapsbegrep, og interpellanten Skei Grande skal ha stor honnør for å ha reist diskusjon. Frivilligheten har lange tradisjoner i Norge. Ja, frivilligheten var selve beredskapen i store deler av landet for en del år tilbake. Noen organisasjoner bærer endog ordet frivillighet i sin titel. Jeg minner om det frivillige skyttervesen som ble opprettet i 1893, som hadde en svært viktig rolle i landets nasjonale forsvar. Det er mange eksempler på at de frivillige har kommet først til ulykkestedet. Det er ganske logisk. Der det bor folk, er det frivillighet. Men det er også like innlysende at der det bor folk, er det ikke alltid en offentlig beredskapsorganisasjon til stede. Beredskapsarbeid er samordning, og beredskapsarbeid er øvelse. Det er mange organisasjoner som er nevnt her i salen i dag, og flere kunne føyes til. Jeg kan for eksempel nevne Norsk Fjellskole, Skredgruppe, og så videre, og så videre. Dette er mennesker som bruker sin fritid og stiller opp for samfunnet i beredskapsarbeid, og har en sterk motivasjon i sitt arbeid. Og det vi ser gang på gang, det er at det offentlige får veldig mye igjen for de små økonomiske ressursene som tildeles disse organisasjonene. Og i så måte så er jeg veldig enig med forrige taler som nettopp var inne på dette temaet. Nettopp fordi at det er så mange organisasjoner som er inne på beredskapsfeltet, er det viktig å faktisk ha oversikt over alle disse organisasjonene. Det finnes nemlig eksempel, herr president, på at politidistriktene ikke har hatt oversikt hvilke frivillige organisasjoner som er i de forskjellige politidistriktene. Det er en situasjon som vi ikke kan aksepteres, og det må stilles helt tydelige krav til politiet at de har en løpende oversikt i sitt beredskapsplanverk, hvilke frivillige organisasjoner som skal delta i beredskapsarbeidet i sitt område.